Jesus, hvorfor henger du på korsets tre? Jo, fordi jeg måtte gå i syndres sted. Er det sant at du har båret all min synd og skam? Ja, jeg sonet synden som Guds offerlam. Jesus, jeg kan ikke fatte korsets vei. Jeg gikk den frivillig, for jeg elsket deg. Jeg har bare trettet deg med synd og nederlag. Derfor ville jeg forordne frelsens sorg. Jesus, er du død for alle mennesker? Ja, for meg er alle sammen like kjær. Kan du ta imot meg, trass i flekker på min drakt? Ja, nå har jeg stiftet nådens nye pakt. Jesus, dette er for stort, jeg fatter ei. Likevel skal du og alle tro på meg. Holder dette for min Gud, kan jeg en gang nå frem. Ja, nå er det banet vei til himmelens hjem. Jesus, la meg finne hvile for min sjel. Kom og hvil deg ut hos meg, og alt blir vel. Takk, min kjære frelser, at du døde i mitt sted. Kom og hvil deg ut hos meg, og du har fred.